Mitt navn Geir Soli. Jeg jobber på planenheten i Skien kommune, hvor vi nettopp har lagt ut et forslag til ny arealdel. Nå som du har kommet inn på en side her, så betyr det at du sannsynligvis ønsker å få litt innføring i hvordan du bruker innsynkartet, og det skal jeg gi deg nå.